Hei, jeg er Anders. Jeg er grønnsaksbonde i Sylling, i Lier. Driver hørtegård, produserer økologiske og konvensjonelle grønnsaker. Og engasjerte prosjektet Helskors sammen med Rema 1000. Prosjektet Oslo Ungdom og Helskors kan beskrives med enkelhet at det handler om å få asfaltungdom ut i åkeren. Gjennom noe som er helt skors, så håper vi å kunne bevise at vi skaper en generasjon med folk som er villige til å jobbe, være med på å utvikle og lede samfunnet vårt fremover. At vi blir gode gjennom arbeid. Jeg valgte denne sommerbyen her for å lære noe nytt. Lære om hvordan man plukker opp skors. Det er et hardt jobb, men du får vært med de andre vennene dine. Ha det litt fint, vær ute, nyte sommeren. Om du velger en skors plukket av Oslo Ungdom fra Hørtegård, så er det en stemme på en lokalprodusert bærekraftig skors.